Langveisfarende kom vi, med byenes dager og netter bak oss, men uten å vite det underveis, før stien lukket sin grønne grotte bak våre skritt gjennom juniskogen. Da med ett, mens vinden sang stillhetens klare sommersang, visste vi, under junidagens fullbrakte skjønnhet, at ennå er jorden den grønne klode. Og undrende gikk vi inn i barndommens åpne landskap til stjålne timer av hjemkomst, da øyet hvilte i fuglenes fjerne flukt på stille vinger mot horisonten, seilende under insektleken gjennom de glemte somrenes åpne rom, til dagen smeltet i blått og sank. Slik søker vi, evig reisende, alltid tilbake mot denne drøm om en hjemkomst, til vi i sommerdagens stjålne timer smerteramt vet at intet kan bli, at alt er opprydd og alt underveis, som drivende skyer over den høye himmel en dag i juni.